Forskning viser at når elever med utviklingshemming får god opplæring i skolen, øker mulighetene for livskvalitet, likeverd og deltakelse i samfunns- og arbeidsfellesskap. Dessverre har det vist seg at mange elever med utviklingshemming ikke får god opplæring i skolen, at mye av opplæringen som gis blir gitt av ufaglærte, og at den er lite målrettet. For å tilrettelegge for denne elevgruppen i skolen, trengs god kompetanse på opplæringens hva, det vil si hvilket innhold som er viktig å lære seg. Hvordan, altså hvilke metoder og vurderingsformer og læremidler som er egnet. Og hvorfor, evne til å begrunne de valg som tas. I min doktorgradsavhandling har jeg undersøkt intensjoner og rammer for opplæring for denne elevgruppen i skolepolitiske dokumenter, og særlig for de elevene med de største funksjonsnedsettelsene. Får lærerne og spesialpedagogene god veiledning? Min forskning viser at det nå er lite retningslinjer og veiledning for opplæring for denne elevgruppen. Tilpasset opplæring innenfor ordinære rammer synes å dominere. Dette betyr at hvis skolen følger styringsdokumentene, at en one size fits all standard kan skygge for elever med utviklingshemming sine læreforutsetninger og behov i et livsløpsperspektiv. Innhold som er viktig for dagliglivets fungering, som for eksempel kommunikasjon, selvbestemmelse og praktiske og sosiale ferdigheter, kan havne i skyggen for tradisjonelle skolefag. Men livsmestring er kommet inn som et nytt overordnet tema i skolen og viser potensialet. Å utvikle dette konseptet videre er en sentral oppgave både for forskning og for læreplanutvikling for denne elevgruppen. Min konklusjon er at likeverdig og inkluderende opplæring må styrkes for denne elevgruppen. Og lærerne og spesialpedagogene må få bedre veiledning i hvordan dette skal gjøres.